god morgen! Hallo! Midt på dagen. Nei, det er ikke midt på dagen. Klokka er 2. Guro skal nå kjøre meg på jobb. Jeg har vært på startkurs i dag. Mitt aller siste startkurs har jeg vært på i dag. Og det var... Altså... Det var noen på kurset som var veldig glad for, eller som syntes det var veldig greit at det her var siste kursdagen og sånne ting. Jeg synes det er veldig trist, ikke bare fordi at ikke jeg skal møte disse menneskene, men det var et eller annet med det der å ha noe å gå til hver mandag. Som er litt rart, og ikke ha lenger. Men det var... Altså, nå, jeg liker ikke å si ha det til folk som du var. Det var klemmer, og det var nesten litt tårer. Jeg har ikke måte på. Åh, jeg er så tåpelig når det gjelder det greiene der. Jeg husker vi, det var, jeg skjær skikkelig når vi sa, tok til å sa ha det på kurset mitt. Ja. Det var... Nei. Men jeg ble stående og snakke en del med kurslideren etterpå. Og det var veldig greit. Når jeg først setter i gang, så holder jeg jo ikke kjeft. Så jeg bare, herregud, Pia. Jeg sto sånn og tenkte, Pia, hold nå kjeft. Nå preker jeg mye. Men nei, så i dag så var det egentlig bare litt sånn avsluttende, holdt jeg på å si. På første delen av kurset så stemte vi fram hva vi ville snakke om, for da var det sånn åpent tema-ting. Og da snakket vi om praktiske tips fra andre grupper. Så vi bare snakket om ja, ting som vi har funnet som fungerer for oss og sånne ting. Nei, men vi har jo en Facebook-gruppe, så vi har jo en mulighet til å på en måte få... bytte tips og kommet med tips og sånne ting der også. Og så var det da at vi måtte fylle ut et sånt ark om hva vi ønsker som videre behandling, så vi måtte da skrive om det er operasjon, vi måtte skrive om det er rehabilitering, hva det nå måtte være. Jeg blir kvært av jakka mi, men bortsett fra det så går det greit. Og så måtte vi liksom da, om det var noe utfyllende da, som vi ville si liksom grunnen til at vi valgte det vi valgte. Og den synes jeg var vanskelig å skrive, for meg så er det liksom sånn, jeg har lyst på å si fordi Guro, fordi det har gått så bra for Guro, så jeg bare, jeg skrev det at jeg var liksom, at jeg ikke hadde barn, men ønsker meg barn i fremtiden, og så skrev jeg det at jeg har en tvillingssøster som er veldig fornøyd med sin sleeve-operasjon, så derfor vil jeg ha den. Nå skrev jeg ikke noen ting om og med at jeg ikke tror jeg vil ha bypass, men det får jeg ta med kirurgen jeg snakker med. Og så avslutta vi da kurset med at vi fylte ut en sånn evaluerings... det var vanskelig å si. Det var absolutt. Et evalueringsark. Ja. Det hjelper å si det stille og rolig. Der vi liksom bare, ja, om vi var fornøyde og sånne ting. Og så kunne vi da liksom, er det noe du venter på? Og der skrev jeg at jeg synes de bør få inn noen på brukerpanelet, noen som vil si at er de som kommer til kurs og forteller om sine erfaringer, at de bør få inn noen som er sleeve-operert der. Vi har hørt fra 3 forskjellige som er bypass-operert, og da, det skjønner ikke jeg vitsen med. Hvorfor ikke ta inn noen som er sleeve-operert også? Det er jo litt viktig å få fram altså, den operasjonen også, for det er jo ikke... Det er jo ikke alle som, altså, det er ikke alle som skal ha bypass. Og den sleeve-operasjonen blir jo veldig lite pratet om på kurset generelt, synes jeg. Ja, altså, vi har fått litt mer informasjon enn det du fikk igjen. Ja, men det er jo ikke... Jeg tror det er fordi at en del på mitt, i hvert fall mitt kurs, vet jeg savnet det. Ja. Og skrev det på evalueringsskjemaet sitt, at ja, vi savner informasjon om sleeve, fordi vi hørte bare bypass bypass. Det var derfor jeg ville ha det, for jeg visste ingenting om sleeve. Nei, og så er det litt grann at, ja, spesielt i minst, altså min, de anbefaler jo sleeve til unge damer som ikke har barn enda. Men de kan, altså, hvordan kan de stå og anbefale, og så når vi ikke vet noe om det. Jeg er heldig, for jeg bor sammen med en som er sleeve-operert, så selvfølgelig vet jeg noe om det. Men det er jo ikke alle som bor sammen med en som er sleeve-operert. Så hvordan skal de få noe informasjon om det da, når vi ikke får noe informasjon om det på kurset? Og det synes jeg er egentlig helt idiotisk, at ikke det er, og det skrev jeg. Ok, jeg skrev ikke at det var idiotisk, men jeg skrev at jeg synes det var teit. Fordi at det er... Ja, det er litt grann den der om at å, dere skal få all den informasjonen vi trenger, men vi fikk faktisk ikke det. Så hun som jeg sitter ved siden av, hun spurte meg da om jeg kunne spørre Guro, om hun kunne ta kontakt og spørre ut Guro. Og det har jo ikke Guro noe problem med, så jeg lurer på om jeg skal skrive på Facebook-gruppa våre, så at hvis det er flere som har noen spørsmål om, eller
om noen operasjon da, så kan de skrive det der, så kan jeg spørre Guro, og så kan jeg da svare videre. Kanskje vi skal ha vårt eget sånn brukerpanel, Pia? Ja, vi kan... Går det ikke å ha noen livesending på Facebook, da? Jo. Kunne hatt livesending på den gruppa deres, så kunne hun bare spurt meg om det de lurer på. Det hadde også gått an! Brukerpanel med Guro og Pia. Ja, ja. Så, nei, jeg... Jeg vet ikke, jeg har litt blandet følelser med at kurset er over, ja da, altså jeg skal innrømme at jeg synes det skal bli deilig å ikke stå opp klokka 7 hver mandag. Men, ja, stakkars deg, Pia. Men det er egentlig bare sånn, ja, altså det er sånn tull, altså det er liksom sånn, for jeg hadde med glede stått opp klokka 7 hver mandag, hvis jeg kunne liksom på en måte dratt og møtt disse menneskene og hatt det kurset. Det var flere som sa det i dag at de syntes ikke 10 uker var nok, at de gjerne kunne gått i 10 uker til. Men jeg skjønner jo at det ikke går det også. Men nei, nå er det over. Nå er det bare å vente på time hos kirurg. Og så det første nå for meg er jo at jeg har time hos psykologen 6. desember. Det blir nok på en måte første steget for meg. Jeg får nok ikke noe kirurgtime før det, for å si det sånn. Men du har enda ikke vært hos psykologen? Nei. For jeg var jo psykologen til sammen 3 ganger. Mens du gikk på startkurset? Nei, jeg var en gang før jeg startet. Altså, jeg var jo, jeg var jo på den tverrfaglige greia. Var du inne hos psykolog da? Nei. Nei. Ja, da skjønner jeg. Hva er poenget da? Så nei, jeg mistet poenget mitt, for jeg kom plutselig på at da var jeg ikke inne hos noen psykolog. Nei, for jeg var der en gang før operasjonen, og hvor han sa det at jeg var så reflektert og godt forberedt, ja, altså, at jeg trengte ikke noe mer. Du, hvis du bare også, var der en gang før operasjonen? Nei, og så var jeg da en gang etter hvor han skulle snakke med meg. Og... Ja, men jeg har jo ikke operert enda. Nei, en gang etter startkurset. Åja, oh, sånn ja. Hjelpes meg. Ja, nei, men altså, jeg fikk jo egentlig time forrige mandag, men så ble jo ikke det nå, for at jeg... Nei. Jeg hadde ikke fått beskjed. Så da... Nei, så jeg har time 6. desember. Nå får dere si kanskje ha det til Guro. Du får prøve å se om du kan vlogge litt etterpå. Da er jeg ferdig på jobb, så jeg er på vei opp til Ryggesenteret for å møte Kenneth. Jeg skal få lov til å sitte på med han hjemme i dag. Jeg hadde ikke all verden så lang dag på jobb, så jeg hadde bare 6 timer. Og nå har jeg fri i 2 dager. Egentlig så hadde jeg fri på torsdag også, men det... jeg skal jobbe. Noe som ikke gjør noe i det hele tatt. Er det andre enn oss som alltid går gjennom reklamen, eller kaster dere den bare? Jeg og Guro pleier alltid å gå gjennom sånn som matreklamen da. Så går vi gjennom, og så river vi ut de tilbudene vi skal benytte oss av. Og så tar vi da en sånn runde der vi kjører i butikk, fra butikk til butikk. Og kjøper det som på en måte er på tilbud i spesielle stedene, sånn som her for eksempel. Veldig bra tilbud. Juice 2 for 30 er jo bra tilbud. Jeg har blitt veldig flink til å spise yoghurt til mellommåltid. Så litt god morgen yoghurt er ikke gærent. Jeg synes den gule er veldig bra, eller veldig god. Jeg er ganske sikker på at det er banansmak, hvis ikke jeg husker helt feil. Jeg har fortsatt ikke fått spist... Forrykål i år heller. Det må vi få gjort snart. Men Guro viste meg, eller hun sendte meg en Snapchat. Jeg regner med at hun har sett den reklamen her hos det. Jeg har kanskje sett at det har blitt veldig populært med sånne der lysskilt. Ikke sånn som jeg og Guro har et par av med sånn som står bak der med sånn pil og X eller... Sånne ting, men det er sånn der lystavle, kan man kanskje kalle det. Og så kan man skrive ting på tavla. Jeg synes det er så dritkult. Og det hadde hun funnet i Jysk-reklamen, men nå finner jeg plutselig ikke... Kanskje ikke det var... Jo, det var jo Jysk. Hun skrev det på snappen, så det må jo være det. Og det var ikke så dyrt heller, men altså, nå spørs du liksom... Jeg har aldri helt skjønt, liksom, man får jo lystavla, men får man liksom, hvordan bestemmer man hva man skal skrive? Det skjønner jeg, for får du med, altså det holder jo ikke bare med en av hver bokstav, men får man med det, må man kjøpe sånne bokstavpakker.
dette er ting jeg funderer på da. Der! Sånn som det. Torleif lysboks med 85 bokstaver, så tydeligvis så får du mer enn en av hver da. Men jeg har så lyst på sånn, for den hadde vært så kul å kunne liksom skrevet for eksempel Norway Twins på da, og hatt på hylla, eller hatt i bakgrunnen av videoene våre, eller noe sånt nå. Så skrive det på ønskelista til jul, kanskje. Jeg skal lage meg noe middag. Før jeg dro på jobbet, så tok jeg opp noe scampi. Og så tenkte jeg at jeg skal bare steke det sammen med litt hvitløk og enten olje eller smør. Og så tenkte jeg at jeg bare skjærer opp noe avokado, og så bare spiser jeg det. Men jeg orker ikke å lage noen store greier. Jeg hadde egentlig tenkt å koke noe pasta og ha samme scampi, men jeg tar bare og deler opp noe avokado i stedet. Beklager det rare lyset, men nå er maten klar. Scampi med hvitløk og en avokado. Det er ganske enkelt, men jeg tror dette kommer til å bli veldig, veldig godt. Jeg sitter og ser på sesong 2 av Scorpion, og nå er det ganske lenge siden sist jeg så på den serien. Og ikke at jeg hadde glemt det, men det er sånn der ny sånn, altså, det er akkurat som jeg oppdager den på nytt, da, for å si det sånn. Og den er så bra, det er ikke noe rart i det her er favorittserien min, altså. Jeg så det på Netflix, i høst så begynte det en ny serie på ABC, tror jeg han går på i Amerika, som heter Designated Survivor eller et eller annet, med Kiefer Sutherland og Italia Ritchie. Og jeg så det at Netflix har den serien allerede, de legger ut den nye episoden hver uke, og det er jo ikke en Netflix-serie, så jeg vet ikke hvorfor de gjør det akkurat med den, men hvorfor kan de ikke gjøre det med andre ting? Hvorfor kan ikke Netflix ha litt mer nyere ting på, da? Og hvorfor kan de gjøre det med den, men ikke andre ting? For eksempel Scorpion, altså selvfølgelig skulle jeg ønske de gjør det med Scorpion, for det er jo favorittserien min, men altså, andre serier også, da, for den saks skyld, hvorfor har de gjort det akkurat med den? Jeg innså i går at, når jeg da satt og redigerte vloggen, at jeg hadde helt glemt å snakke om filmen jeg satt og så på. Jeg tok jo liksom med litt grann at jeg satt og så på filmen, som dere sikkert så. Men jeg glemte jo helt å snakke om hva jeg syns om den etterpå. For tydeligvis, det var for mye å forlange. Og for å være helt ærlig, når jeg satt og redigerte den, så var jeg så trøtt i går at jeg orket ikke tanken på å måtte filme et klipp til det. Så derfor så tenkte jeg, nei, jeg snakker om det i morgen. For de som ikke så vloggen i går, så jeg på den filmen her, 13 Hours, med John Krasinski. Altså, det er ikke min type film i det hele tatt, og når mamma kom på middag i går, så sa jeg bare, å, jeg sitter og sett på den her i dag, og mamma bare, dette ser ikke ut som din type film. Og det er det på ingen, egentlig på ingen som helst måte, så er det ikke min type film. Den eneste grunnen til at jeg ville se den var fordi at jeg er en stor fan av John Krasinski. Det er en veldig, veldig bra film. På samme måte er det en forferdelig film, på grunn av hva den handler om. Det er en sann eller basert på en sann historie, er det vel. Det er vel sjelden disse filmene er på en måte 100% ekte, så det er basert på en sann historie, eller en sann hendelse. Det her har skjedd. Det gjør det litt verre, synes jeg. Jeg synes, jeg har alltid, og det er sånn har jeg alltid vært, for jeg har alltid synes det har vært veldig, ikke ubehagelig, men litt sånn ekstra ekkelt når du vet at det her har skjedd. Det samme gjaldt når jeg så på The Impossible med Ewan McGregor og Naomi Watts. Det er en film om en familie og dømmes på en måte opplevelser i tsunamien i 2004. Den også, filmen er utfattelig bra. Det er en av favorittfilmene mine. Den er kjempebra. Men når jeg sitter, altså jeg liker egentlig ikke å se på sånne filmer, men det er også sånne filmer som jeg vil gjerne se, for jeg vet at det kan være veldig bra. Men det er den der ekstra stikk i magen, fordi at du vet at det her har skjedd. Noe som du på en måte, du koser, i hvert fall jeg klarer ikke å kose meg med filmen på samme måte, fordi at
jeg vet at det her har skjedd mennesker, og det samme gjaldt på en måte 13 Hours, at der, og spesielt for jeg hater krigsfilmer, og det har helt holdt den med mine følelser, og liksom sånn at jeg liker ikke å se på sånne filmer, for det blir litt for, altså det blir litt sånn der, jeg liker happy filmer, jeg. Jeg liker filmer der jeg liksom ikke sitter og er redd hvert minutt om at noen skal bli skutt og drept, eller kjørt ned, eller hva det nå måtte være. Og på en måte, krigsfilmer blir litt sånn, hva skal jeg kalle det? Det blir litt for ekte, fordi at det her er, kriger skjer jo. Mamma sa det i går at liksom, det er litt annet med sånn Ville Vesten-filmer og sånne ting, for det er ikke så nært. Men kriger, det skjer fortsatt, og det er liksom sånn, så det er noe spesielt med å se på det. Men altså, jeg vil absolutt anbefale folk å se den filmen her. For det første så synes jeg det er en utrolig viktig historie å vite om, å kunne noe om. Fordi at disse seks mannfolka gjorde noe så stort, og så modig, og så mye mer enn det som på en måte egentlig er forlangt av dem. Så det er jo på en måte, det er jo en film om seks helter, rett og slett. Det er ikke noen annen måte å forklare det på. Det er en forferdelig film som er lagd på en så jævlig bra måte. Skuespillerne er fantastisk, og som dere så i går, så ble jeg jo ganske følsom. Noe som jeg bare regnet om at jeg kom til å bli, for sånn er jeg jo når jeg ser på film. Det er faktisk en film jeg kunne tenke meg å se en gang til. Jeg tror jeg satt og var så anspent og nervøs i går når jeg så den, så jeg har veldig lyst til å se den en gang til. Men jeg har også veldig lyst til at Guru skal se den, så jeg lurer på om jeg skal se den sammen med henne. Fordi at det, nei. Det er jeg veldig imponert, for å være helt ærlig. Og har skrevet den på lista over favorittene mine allerede, fordi at det er helt klart. Jeg er så trøtt at jeg vet ikke helt hva jeg skal gjøre av meg. Jeg får vel redigere vloggen før jeg går og legger meg vel. Som dere ser så står kamera på badet fordi at Guro filmet jo en first impression her om dagen. Som ble lagt ut, ja, i dag, men i går når dere ser den her. Da står den klar. Jeg har ikke flyttet den fordi at jeg skal få filmet en first impression jeg også. Men jeg var alt for sliten til å gjøre det i dag. Eller ikke sliten, men jeg var trøtt. Så jeg får se om jeg kanskje får gjort det. Ja, jeg får vel mest sannsynligvis ikke gjort det i morgen, for i morgen så skal vi jo til Oslo og på Team Escape, og jeg gleder meg som en liten unge, men kanskje jeg kan få gjort det på onsdag. Det kan hende går. Men i hvert fall, vi ses i morgen. Spennende dag i morgen, eller kveld blir det vel. Vi ses i morgen, og så får dere ha en flott dag. Natta!